Benedikte. Jeg 20 år. Jeg kommer fra Bergen, født I Stavanger. Jeg driver på fritiden mye med hund, hest, film og en del med sykling. Jeg veldig motivert for jobben. Jeg føler at det en jobb der jeg får utfordre meg selv, og samtidig så får jeg jobbe med det jeg driver med på fritiden, det jeg trives best med. Så ja, det noe jeg tror ville passe veldig bra til meg. Jeg veldig motivert, jeg engasjert, jeg gir veldig mye av meg selv. Så...